President. Når det gjelder forslag 3, så har jeg bare lyst til å kommentere at regjeringen har jo sagt at de nå vil vurdere å se i sammenheng de utredninger som er på høring, før den konkluderer på om Norge bør slutte seg til noen av protokollene. Så vi vil avvente regjeringens arbeid og regner med at Stortinget vil kunne komme tilbake til den saken når regjeringen har konkludert. Men president, jeg tegnet meg egentlig på grunn av innlegget til representanten Tove Karoline Knudsen. Fordi hver gang vi diskuterer eldreomsorg, så kommer disse kommentarene knyttet til private og ideelle som leverer omsorgstjenester på det offentliges regning. 90% av norsk eldreomsorg er kommunalt drevet, og ca. 10% er drevet av private og ideelle med avtaler. Det er en fullstendig feilslått diagnose å tro at kvalitetsutfordringen i norsk eldreomsorg handler om hvem som leverer tjenestene. Forskjellene i kvalitet følger ikke skillelinjene mellom ideelt eller privat eide eller kommunalt eide. Og som jeg sa i mitt hovedinnlegg, utfordringene på variasjon i kvalitet i eldreomsorgen i Norge, den er at det er så store forskjeller kommunene imellom. Oslo kommune måler jo på kvalitet. De er på så vis et illustrerende eksempel. De private og ideelle skårer på de undersøkelsene omtrent like bra på kvalitet og vesentlig bedre enn de kommunale. Det er slik, president, at vi trenger et mangfold også i norsk eldreomsorg. Jeg er seriøst bekymret for en forvitring av det mangfoldet. Helsekomiteen har selv sett hvordan privatdrevne Manglerudhjemmet driver demensomsorg av høy kvalitet. Det skjer innovasjon, det skjer nytenking, også i privat sektor, og jeg mener at eldreomsorgen trenger det i årene fremover. President, jeg er dessverre ikke høy og mørk. Men jeg er liten og mørk, og jeg er utrolig stolt over det denne regjeringen nå gjør på omsorgsfeltet med de meldinger som leveres.